I en ganske kjip sokkeleilighet på Sagen i Oslo bor Terje Sædseth. Han lider av televerk på stemmebåndene. Lider du av televerk på stemmebåndene? Ja, så hører stemmen din ut som den kommer fra en telefon. Men den gjør ikke det. Det høres bare slik ut. Terje Sædseth er det eneste kjente tilfellet i Norge med televerk på stemmebåndene. Men i Danmark finnes det to. Ja, vær så god. Jo, takk. Ja, jeg ønsker å leie meg en såkalt DVD-film som jeg kan kose meg med i aften. Ja, det er noe spesielt du er på utkikk etter, eller? Ja, jo, jeg er jo svært glad i de gamle klassikerne fra Hollywoods storhetstid. Ja, skal vi se, da har vi jo den her. Postmannen ringer alltid to ganger. Du er ikke morsom. Eller hva med Hitchcocks Dial M for Murder? Eller E.T. Phone Home? Åh, jeg klarer ikke lenger all denne ertingen og mobbingen. Jeg vurderer å gjøre slutt på det hele. Ja, kanskje jeg bare skulle gå og henge meg? Eller skyte meg? Eller kanskje jeg skulle drikke meg ihjel? Eller kanskje du bare skulle legge på røret? Du er ikke morsom. Ja, hva skal det være? Jeg er ikke helt sikker, men det må være noe med alkohol i hvert fall. Ja, det høres ut som du trenger noe fra Ringnes. Nei, jeg vil ha en whisky. Whisky skal bli en eller et eller to. Du er ikke morsom. Vil du betale cash, eller vil du legge kontantkortet i baren? Nok en minimalt fisefin dag er over for Terje Sædseth, det eneste kjente tilfellet av televerk på stemmebåndene i Norge. Men i Danmark finnes det to.